Hallo! Denne videoen er faktisk ikke sponset. Selv om det kanskje kunne vært en video som var det. Jeg måtte kjøpe PC-en akkurat som alle andre ville gjort. Men Rob spurte komplett om han ikke kunne komme ned og se på når vi bygger den og være med kanskje. Sånn at jeg kan vise frem til dere hvordan det er. Så for dere som synes det er litt interessant å se på hvordan en PC blir bygget, så er denne videoen for deg, eller dere. Når det er sagt, så håper jeg dere legger en like om dere synes det er ålreit med litt behind the scenes videoer. Og ikke minst for komplett som faktisk gikk med på og lot meg komme ned og filme at vi bygde PC-en. Utrolig ålreit. Hallo, folkens! Vi er på komplett i Sandefjord. Jeg har kjørt nesten 2 timer. Jeg håper det er verdt det. Jeg er her sammen med Marius, og jeg er PC-bygget her på komplett. Og i dag skal vi bygge PC-en din. Vi skal bygge PC-en min. Jeg har bygd PC en gang før. Jeg tror du hadde blitt, altså du hadde kalt det blasfemi. Men vi kan hoppe rett over. Ja. Så hva er det første man gjør egentlig når man skal bygge PC? Nå skal vi først ta for oss og gjøre klart kabinettet. Klart å montere alle delene som du kan se på her. Det er nok deler av noen ord. Ja, det er mer nok. Det skal bli en ganske kraftig god maskin, dette her. Kraftig god maskin? Ja. Yep. Det håper jeg. For den skal kjøre streams av dere kanskje har sett når du ser den videoen her. Ok, så det er prosessoren? Ja, det er på boksen til den. Boksen til prosessoren, selvfølgelig. Jep. Hvor bra er den prosessoren da? Det er vel det råeste vi har nå. Det er det? Ja, forløpig. Ok, så det første du gjør, det er basically å bare poppe av alle veksler. Ja, poppe av alle veksler. Han kjører bak foran. Begge sidene, alt skal av. Er foran, har du ikke tatt det foran enda? Nei, der skal vi ikke ta. Okay. Det får vi på. Viften er allerede for lampen der? Ja. Ok. Når du bygger, hvor lang tid er det du bruker per PC? Er det lov å spørre? Det er litt avhengig av hvordan PC det er. Ok. Si for eksempel den riggen her da. Den riggen her, 3 kvarter til 1 time. 3 kvarter til 1 time, ja? Mm. Det er såpass? Ja. Shit. Hvor raskest da? 10 minutter. 10 minutter? Ja, sant? Ok, GG. Ja. Jeg ser prosessoren her. Mm-hmm. Den lille... lille dritten her. Koster, altså, tenk at så liten metallbit kan koste så mye, tenker jeg. Men denne skal drifte streamen, folkens, så best ikke snakke ned om den. Da taper vi, hva er det de kaller det? I forhold til overklokking og sånn, silicon, nei. Ja, silicon lottery. Ja, silicon lottery. You better win! Jeg tror kanskje jeg tar og kjører, for jeg har sånne hylle bak, Marius. Mm. Bak meg når jeg streamer typ. Yep. Kan jeg sette den der? Det har blitt 5-5. Ja, tror du ikke det? Jo. Nå har jeg bare åpnet dette lokket her. Så det ligger masse pinner oppi her som vi må være veldig forsiktige med når vi setter inn prosessoren. Og så lokker vi ned og sikrer den med den låsen. Har du noen tips hvis vi skal sette inn prosessoren selv? Vær støt på hånda, er det tipset ditt? Når jeg tok og satt på kjølepasta, så brukte jeg for mye. Ja. Og jeg skjønte ikke en dritt når jeg fikk bluescreen, og bluescreen, og bluescreen, fordi den ble overoppheta. Ja. Etter 3 dager med sånn feilsøking på egen hånd, og jeg frykta at PC-en allerede var død, så fant jeg ut at det var for mye kjølepasta. Så du kan kanskje, etterpå så kan du vise cirka hvor mye man skal bruke da, kanskje? Ja, det kan jeg. Skru den fast? Ja, det er to spor her som holder den på plass, inntil du får skru den fast. Ah, ok. Det er sånne ting jeg ikke har peiling på. Eller kanskje ikke alle kabinetter har det? Nei, ikke alle. De fleste av de har i dag. Så det gjør det mye enklere å sette inn. Er det 6 skruer? 9. 9? Sånn her. Sånn, da skal vi begynne med alle kablene. Cable management. Oh yes. Watch and learn, folkens. Vi begynner med det verste først. Hva er det verste da? Minste kablene her med startknapp og... Og du vet nøyaktig hvor det skal, eller? Jep. Den kombinasjonen kan jeg i huvudet nå. Ja, du kan. Jeg satt og googlet på hva jeg er jækla usikker. Hvordan kabler er den her da? USB 3.0. USB 3.0. Hvor mange PC bygger du om dagen nå, cirka? Nei... Skal jeg gjette? Ja, gjette. Ok, hvis du bruker fra 10 til 1 time, 10 minutter til 1 time, ja. Så jobber du sikkert. Du jobber sikkert 7,5 timer da. Ja. Og så har du noen kaffepauser inn i og ned. Mm. Og så sikkert snitt sånn 8, kanskje? Ja, litt lite.
Lite? Ja. Ja, da tror jeg du... Ok, så da er det mange på 10 minutter, ass. Ja, det er jo noe der, jo. Mange er det da? Nei, pleier å holde oss rundt 12-15 om dagen. Ja. Som du ser allerede, så er det litt kabler. Og vi er... Ok, hvor langt er vi på vei, ja? Ja, nå skal vi til å sette inn vannkjøler, så jeg tror vi er nesten halvveis. Nesten halvveis? Nesten halvveis. Det er IKEA-skruene. Noen skrus IKEA-style, er det det vi sier? Ok, det er vannkjøler. Jep, her er det... Det ser som kobber, er det ikke om man ser det? Det er den delen som ligger inn til prosessoren. Er det kobberlegering? Jep, eller det er kobber. Det er en kobber. Det er rein kobber? Det er en kobber. Det er det som kjøler best. Det er det? Ja. Er ikke det gull da? Jo, men hvertfall, i PC-verden så er det hvertfall det som er billigst og kjører best. Som det er kjøleplate til 100.000, liksom. Skulle du hatt diamantbelagt nå? Ja, kan du mekke det, liksom? Nå, på tide med litt RGB. RGB for life, folkens. Hashtag RBG... RG... Ja. Har du masse RGB hjemme på studio, faktisk? Vet du, jeg greia da er at jeg har liksom ikke ordentlig studio enda. Var det det? Nei, for jeg flyttet nettopp ut med, eller nettopp da, før jul, ut med kjæresten min. Ja. Og tidligere, noen av dere har jo sett sånn house tour typ, men det er ikke et eget rom, typ. Oi. Og kjæresten min ville ikke at det skulle se ut som et gentleman's club. Mm. Da, jeg dropper det, men jeg skal ha det etter hvert, tenker jeg. Ja. Ja. Hvor er vi her? Nå er vi der at vi har montert vannkjøleren. Vannkjøleren? Nå henger den på plass. Ah, den er oppe der? Ja. Så det er vifter på vannkjøleren, faktisk? Ja, det er det. Ok, greit, så er det vann inne der? Her er det vann. Masse vann. Er det vann, eller er det noe annet? Ja, det er en blanding av frostvæske og vann. Ah, ok. Som regel. For at radiator blir som regel laget i aluminium, og det her er kopper. Men vil den der være bra nok til at jeg kan overklokke? Ja, det burde gå fint, det. Ja. Mm. Nå var det du lurte på, det var kjølepasta. Kjølepasta. Ok, så hva er regelen, tommelfingerregel, før du tar på den? Rundt en ertestørrelse. Ertestørrelse? Mm. Ok, men denne prosessoren er jo mindre enn den forrige jeg hadde. Ja. Faktisk. Selv om den forrige jeg hadde er 6 kjerner bare. Mm. Ok, så, men hvis den er større, skal jeg mer da? Ja, da skal du nå ha litt mer. Litt mer. Men jeg pleier å gjøre en liten annen vri, okay. Til noen kjølepastar er litt rennende, så er det greit å bare legge på litt tynt sånn zigzag, så renner det ikke når du skal til å montere. Hopp. Ok, så... Ja. Ikke en ert da, mener du. Men cirka like mye som en ert. Cirka like mye som en ert. Bare at du sprer det ut som en... Ja, her så gjør jeg det. Noen liker å montere pumpa før de setter inn i hovedkortet i kabinettet. Men jeg tar det med etterpå. Så jeg liker å ha plassen mens jeg jobber med små kabler og sånn. Da er det en litt i veien. Så derfor gjør jeg det på denne måten. Og da kommer jeg til å kløne litt med dette her, men det går. Jeg tror jeg la den ned når jeg skulle... Er det dumt? Ja, for her må jeg holde bakplata samtidig. Så jeg får ikke lagt den ned da. Og så er det greit å stramme denne her i en kryss... Litt sånn som når man skifter dekk? Ja, litt sånn. Og det er nesten en sånn grei regel å ha... Generelt når man skrur kasse. Sånn ikke blir lagt på skjevt da? Ja, egentlig. Da er du sikker på at alt kommer der det skal. Og kjølepasta blir skvisjet ut riktig. Hvor mye ram er det her da? Nå var det vel 460 gig, var det? 64 var det, vet du. Seriøst hoste Minecraft-server, people. Da er det grafikkortet, da. Da er det grafikkortet. Det skal sies da, jeg kommer til å bytte ut, for jeg tok og bestilte en 2060. Ja. Og det vil si at det er ganske underpowered i forhold til, altså det er bottleneck, da. Flaskehalsen i forhold til den CPU-en der. Ja, det vet jeg. Men jeg har et 1080-kort som er litt bedre hjemme. Jeg tenkte, jeg gidder ikke å gå og investere i 2080-kort TI, liksom. Fordi i hovedsak så funker 1080 igjen også. Ja, det gjør det. Så det er mulig, jeg må oppgradere senere, men foreløpig så blir det liksom å switche 2060 med det 1080-kortet jeg har hjemme, sånn at det liksom all kraften ligger i PC-en her da. Mest mulig. Så
vi begynner å nærme oss nå. Så skal vi prøve å starte her. Skal vi se om det blir noe lys. Det er ikke, det er så lyst her, som det, åh. Jeg driver og tryner ned her. Men det er så lyst her, så det blir liksom ikke gjort justice da, men jeg ser det. Men du ser det ikke så godt her, Mario. Der da! Nei, der! Ah, nå her lyser det, vet du! Heftig! Er du fornøyd, Marius? Jeg ser veldig bra ut. Ja? Gjør det. Jeg synes den ble skikkelig snygg, Marius. Det ble bra. Ja, jeg ble skikkelig fornøyd. Mye finere enn den forrige, faktisk. Og her så står det Fragile, akkurat som hjertet mitt. Alright, folkens. Der har du det, Marius. Jeg har min. Den har ikke navnet nå. Kanskje seerne skal gi navn? Ja, jeg tror det. Kommenter et navn der nede, folkens. Det må være vakkert. Og tusen takk for at du ville bygge PC-en vår. Jo, varsågod. Det var faktisk, altså, det var veldig kort varsel. Så jeg bare, kan jeg komme om 3 dager? De bare, ja, veldig ordentlig. Får til det vi. Så jeg må si, utmerket service på komplett. Så, som sagt tidligere, så er ikke dette en sponset video i form av betaling, det er det ikke. Men jeg fikk lov til å komme hit, møte Marius, han bygde PC-en for meg. Og jeg ble opplært da. Ja. Ja, du fikk se litt nytt hvertfall. Sett litt nytt. Mm. Og så ikke minst så får jeg PC-en med hjem tidligere, så jeg kan streame flere. Det var, jeg vet ikke når videoen her kommer, men første streamen blir på lørdagen som var flere da. Ja. Så det blir heftig. Tusen takk, Marius.